Stavanger, the most beautiful city in the world. Dagen starter med litt solgløtt i Stavanger. Det ser jo faktisk ikke så helt gale ut på dette bildet, men alt blir normalt igjen. Det skal regne. Asfalten skal være bløt hele dagen. Kommer det å pøse ned. Det samme gjør det i morgen. Det er ikke noe særlig varmt heller. En skikkelig bedreten påske i Stavanger. Så nei, dette er bare trist, bare trist. Men prøv å ha en god påske likevel. Ha en riktig, riktig god tirsdag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap. Og det er hetenskap. Hetenskap, folk. Nå begynner det stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap, folk ut, du ikke noe faktisk det. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot opp meg.